Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norevin, og i dag så er vi tilbake med et spill som er så utrolig etterlengta fra dere som ser på kanalen min. Dere har spurt på Instagram, Facebook, dere har spurt på Snapchat, og dere har mast i kommentarfeltene. Så hvis dette spillet her er så etterlengta, så søren heller så skal jeg spille spillet her. Det skal jeg så absolutt. Spillet heter YouTubers Life. Det er tydeligvis et spill hvor man da skal lage sin egen YouTube-kanal og bli stor på det. Så jeg er veldig, veldig gira på å prøve det ut selv. Du skal bare trykke her på New Game, så skal jeg bare prøve å starte her med neste gang. Ok, er det noe cinematics her også? Ok. I finally made it. Ok, er det kanskje en drøm der? Jeg vet ikke, vi får bare se. Vi får bare se hva som skjer. I'm the most popular YouTuber. Ok, ja, ok. Så det er sånn, ja, det her er sikkert en drøm eller noe sånt. Det var litt fett egentlig, det var litt kult. It's been a long hard trip. Ja, det er hardt å bli stor på YouTube, ass. Det er vanskelig, hardt. Du må jobbe skikkelig hardt for det, altså. Og her sitter vi, vet du. Det ser ut som meg, det her. Det ser ut som meg. Oh, this is my story. Åja, ok, så det er sånn introduksjon til, ja, ok. Yes, jeg skal se, jeg skal være dame, jeg skal være mann, jeg skal være mann, jeg skal være meg, jeg skal være meg. Hvor, skal se, hvor brun er egentlig, så brun, er jeg så brun, er jeg så tan? I'm so tan? Nei, kanskje ikke. Ok, skal vi se, jeg kanskje, det er sånn som en sånn, jeg skal ikke si hva det er sånn som meg. Sånn kanskje. Ok, jeg ser sånn her ut. Hvordan er håret mitt da? Hvordan er håret mitt nå egentlig? Åja, sant, jeg har ikke på meg hårslet. Kanskje derfor opp meg caps. Men skal vi se her da? Kanskje... Ja, den frisyren er fett da. Den frisyren er bare jævlig fett. Men det ser ikke ut som oss da, eller som meg. Ingen av oss så så veldig mye ut som meg heller. Jeg tenker at jeg tar den her, altså den her liksom. Den er ikke opp sånn nedover som jeg bruker å ha det, men ok, yes. Jeg har litt stripe håret, har den noen stripe for kondisjon? Det har den nok ikke, nei. Håret mitt er ganske mørkt brun, sånn som den der, så da tar han der, jeg. Øyene mine, jeg har grønne-gule øyene. Hvordan er det med da? Skal vi se hvordan er det med det? Den er litt sånn... Litt sånn, kanskje? Altså, litt sur ut. Jeg vil ikke se sur, da. Sånn, kanskje? Sånn? Ok, vet du, jeg tar det sånn her, jeg. Jeg står litt sur ut, men jeg vil ikke se sur ut. Leppene mine, de er litt svære. Å, herre Jesus! Hva er det der for noe? Jeg tar den der, jeg er standarden. Den er så fin. Jeg orker ikke takk. Trønderbart. Skal være trønderbart. Skal være skikkelig trønder. Jeg har ikke bart, men... Nei, vi dropper det. Vi dropper en gang der. Og caps der er på meg. Jeg har på meg caps, da er jeg. New York. Rangers. Yankees. Ja. Skal vi se. Jeg liker å gå i fin klær. Den der var veldig kul. Los Angeles. Jeg sier ikke... Rød var egentlig ganske fet. Kanskje det er hvilken bukse jeg har. Short bukse. Det har vi. Og så røden fetest ut, egentlig. Røden så dritfet ut. Da tar vi den der. Og så har jeg Converse. Jeg har svarte Converse, det har de ikke. Jeg skal ikke ha sånn futuristic sko. Så jeg går i mokka sin da, er det jeg skal? Ja, ok, vet du, vi går i mokka sin. Det er bare en, ja, greit. Ok, skal jeg se, personaliteten min. Er jeg en superstar? Er jeg loaded med peng? Er jeg sosial? Er jeg ikke en... Ja, er jeg social? Nei, hva står det? Sociable, ok. Yes, og jeg vil snakke om gaming. Ikke fashion eller lifestyle eller cooking eller music. Men gaming. Enter your name. Åja, her har jeg gjort det, ja. Åja, nei, åja, det her er Steam-brukernavnet mitt, det der. Åja, ok. Mitt navn er Fredrik Hagen. Det er navnet mitt. Nede på channelen, vi skal hete Northwind. Det er sånn, det er det engelske, det er det engelske navnet for Nordavind. Jeg fant faktisk ut i går når jeg spilte Overwatch med en person, at faktisk en database til Microsoft heter faktisk Northwind. Ok, skal vi se. Fredrik, hvordan beveger jeg meg? Ok, klikk, ja. Ok, ja, ja. Da vet jeg det. Skal vi se, skal vi lage et spill nå? Nei, ikke skal vi lage et spill. Skal vi ta Get a new video game? Men, ok. Funny comment. Hvorfor? What? Wave hello? Jeg skjønner ikke helt... ...til greien her.
Ok, vi skal sette på PC-en da. Vi skal ta og ny gaming video. Vi skal ta og spille Empire Planet. Det så egentlig ganske fett sprutt ut, jeg tenker det. Nei, vi ikke salg det, herregud, nei. Ok, choose game. Empire Planet, choose type of video. Skal vi se, det skal være gameplay, start video. Ok, stasjon 1, videocam, low resolution, vi må ha webcam, vet du, webcam er best. Ta den der, og ta den der, jeg vil power, continue. Ok, hva skal... Ok, Empire Planet. Best killstreak of Empire Planet. Totally insane. Sånn, ok, den her kjente å bli stor, den her kjente å bli hero content, den her kjente å bli dritstor. Den her videoen kjente å bli kjempebra, det er jeg sikker på. Ok, skal vi se nå, summary of the game. Happy expression, ok. Nå har jeg bare filet sånn, jeg kjenner the game freeze. Murderous look. Wow, hva det er, ok. Beklager, jeg er fortsatt litt syk. The game freezes, ok. Litt, da går vi til neste. Final Premiere Light. Ok, nesten da. Skal vi matche dem her, kanskje? Skal vi matche dem? Er det sånn vi skal gjøre det? Ja, det er sikkert sånn vi skal gjøre det. Vi skal add title i alle fall. Og så skal vi ta og add litt soft focus. Eller, ja, soft focus, ikke da? Soft focus. Sånn da, og så tar vi nesten 9 timer å rendere og 8 timer å uploade. Ok, prosess. Ok, innresten er 48%. Vi har ingen abonnenter, vi har ingen views. Helt fint, ok, vel, 4 i video quality, det var jo veldig, veldig dårlig. Jeg vet ikke hva mesteparten er, men det hørtes veldig, veldig dårlig ut. Publish video, ok, best kill streak of Empire Planet, den er grei. Skal vi se, the friend of my friend. You're so outgoing that making certain amount of friends is easy for you. Ok, så skal jeg lage en venn, ja, online chat. Ok, skal vi se, upgrade info, go shopping, skal vi se hvordan får vi mat da. Skal vi se hvordan han snur her da? Hvordan snur jeg på kamera? Hallo? Hvorfor har jeg ikke instruksjon på det spillet her egentlig? For jeg har ingen anelse på hva jeg skal gjøre. Skal vi se? Må jeg trykke på alt eller noe sånt? Nei, jeg må gå inn på settings her, så det her skjønte jeg ikke. Åh, der, best killstreak. Åh, en dislike. I loved watching this Empire Planet 2 gameplay, very interesting, det vet jeg. My grandma come have made this video. Den kommentaren der, Valentin, den kunne du ha spart deg for. Nei, ikke bra. Hello watching this Empire, ok, det samme sa Devo nå. I can't stop watching this, haha, I'm going to pee my pants. Ja, det vet jeg, Freddy. Ja, det er bra video, sant? I expect in your first half PC videos. Ok, veldig, veldig bra. Super, skal vi se. Åh, 7 visninger. 10. Åh, 1 omvendt. Ja da, 1 omvendt, folkens. 1 omvendt. 3. Åh, det går fort, det går fort. Nå skjønner folk her også. Det er mamma kanskje her. Det er ikke mamma, han bare går her forbi. 6 og gør, 7. Åh, jævlig døylig. Nå blir vi stor her. Første dagen nå, 8 abonnenter første dagen. Det er sykt, ass. Skal vi se, skal vi ta og produsere en ny video der? Eller, gitt en ny video, men kanskje. Vi får XP av, XP. Ja, bare game. Ok, yes, vi skal ta og gjøre det. Skal vi se, go shopping. Det gjør vi nå, vet du. Vi gjør det. Det var veldig likt Sims, egentlig. Skal vi se, Hail PC, det var det han skrev, vet du. Men det har bare 3 stjerner, da. Den her halvlai, nå er det bare der. Det er ingen som er fullstjerners. Da kjøper vi den her. Sånn, går vi der, og bye. Ah, yeah. Supert. 21 har ventet på første dagen, dette er sykt, ass. Dette er syke greier, ass. Test complete, supert. Supert, supert, da bare vent til... Der kommer han. Open. Ah, yeah, Half-Life 2. Sikkert noe Battlefield, vet du. Choose game. Og så skal vi spille den der. Nei, den ja. Half-Life Battlefield. Bare en andre greie. Gameplay. Start video. Ok, skal vi se. Nå skal vi kjøre på og få et skikkelig bra content der. Ja, den vi må kanskje ha. Enter the name of the video. Det skal være sånn. Hva skal det her da? Vi må ha sånn skikkelig interessant. Sånn skikkelig interessant titel også. Vi må ha en sånn... Hva skal vi se her nå? How to kill all the scrubs
In Half-Life, hva er det? Hva heter den spiller jeg? Half-Life. In Half-Life. Life 2. Ja, det er sånn det blir bra, det er sånn det blir dritbra. Åh, jeg er ikke så flink til å komme på noen titler sånn veldig kjapt, men det her blir bra, vet du. Det her tror jeg blir veldig bra. Game freezes allerede, ja. Jeg tror vi må kjøpe oss ny maskin, ja. Off topic comment. Kan ta med den. Ok, den fungerer. Ok, ja vel. You overcame a hard challenge. Funny kom. Jeg brukte opp alle. Nei, jeg brukte opp alle med lyspærene mine. Det var jo ikke bra, da. Det var jo ikke bra. Nei, det var ikke bra. Ok, da får vi bare... Nei, det var ikke bra. Det var også absolutt ikke bra. Skal vi se. Der. Må jo være prosessen her. Dette blir ikke bra video. Det blir ikke bra. Jo, videokvalitet, ny rekord. Editing 2. Ja, bare det. Bare videokvaliteten får han ny rekord på. Nei, det her var skuffende altså. Dette var skuffende. Ja, den der kommer mye opp i level da. Det er 4 post-production. Det er kjempebra. Alright, så da er feedbacken her. Feedbacken på... Nei, den var her i hvert fall. Den var her. How to kill all the scrubs in Half-Life 2. 40 visninger. Det er sykt, ass. Det er sykt. Ok, den andre videoen forsvant. Jeg fikk lønninger fra den. Vi har ikke noe mye penger, altså. Apartment rent, your parents home. Collaboration salaries. Ok. Vi kan collaboration med noen. Aha, nice. 105 visninger. 57 abonnenter. We're going big. We're going big. 64, 66. 150 visninger. Lett. Lett. Dette er kjempelett. Veldig, veldig lett. 73, vi nærmer oss 100 abonnenter. Vi nærmer oss 100 abonnenter, altså det her er sykt. Vi gjør det. 260 visninger totalt. Og 200 visninger. Ja da. Se her, vet du, hva er det her for noe? Er det sånn... Subs der her? Åja, subs der fått, ja. Ok, det her er visninger, og det her er... Money! We're looking like money! Skal vi se, her har vi altså en telefon. Hva skal man ha da? Har jeg venner også? Har jeg venner? Det visste ikke jeg. Test date. Oi. Jeg må kanskje studere for testen her, da. Shit. Ok, skal vi se. Ok, det vi tar å gjøre nå, når var denne testen 31. januar, og det er chatte i dag. Ok, vi trenger søvn. Vi må ta oss søvn i denne, mens videoen her genererer og går helt viral på internettet. Det må gå helt viral her. Det skal vi gjøre. Vi skal se om vi får PC World. Her er en ny PC, en ny tastatur. Taken, ok. Ny monitor, har vi noe der da? HD webcam. Du har jo skit mikrofonen, vet du. Herregud. Ok, vi må i alle fall ha en bedre webcam, vi må ha det. Der, sånn. Da bruker vi 30 på den der. Og en mikrofon. Det gjør vi, ok. Og basic, det fungerer fint. Det fungerer ganske bra. Det fungerer veldig, veldig bra. Og så... Ja. Og så tar vi med... Den og den på kjøpet. 80. Det har akkurat... Der bruker vi absolutt alt på utstyr da. Ingen spill. Skal vi se akkurat hva tastatur har vi nå. Vi har Ligotech. Og så har vi... Ja, vi trenger egentlig ikke en ny PC-mus eller tastatur egentlig. For det fungerer med den der. Gjør det. Så da skal vi i hvert fall kjøpe, skal vi kjøpe den der, så vi får, ok, yes, da kjøper jeg den her, supert, veldig, veldig bra, og så kjenner jeg den veldig snart, en dollar, veldig, veldig bra, vi har 228 abonnenter, det er herlig, så vi ser, ny gaming video, vi kjører på, nå må vi tilbake til Empire Planet, for nå har ikke vi lagt ut en video av det, så vi ser, starter her, ok, jeg så i alle fall før vi startet denne videoen her, så jeg at her kom det. Ja, her kom desktop. Ok, supert. Ny. Ja da. Og så må vi ha ny mikrofon. Ny mikrofon, kompis. Åpen. Og ny mikrofon. Kjempebra. Må vi ta og søv litt annet også. Men vet du, før vi tar og teste nye... Før vi tar og teste nye webkamera, før vi tar og teste nye mikrofon, så vil jeg si tusen hjertelig takk for du så på første episode av YouTubers Life. Det var kjempespennende, det var et kjempeartig spill. Så absolutt, det var veldig, veldig artig. Så neste episode av YouTubers Life, det kommer ut mandagen i neste uke. Jeg er fortsatt i Spania på ferie, så jeg håper du koser deg virkelig mye med YouTubers Life. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Sett gjerne en tommel opp, kommenter, abonner, og snakkes vi. Ha det bra.